fantastisk stor personlighet. Skulle de ha fest? Det visste jeg ikke på dette programmet. Kom det til å bli alkohol? Jeg har litt lyst til å begynne med OnlyFans. Hjertelig velkommen til en ny video på kanalen. Hvem hadde trodd? At dette fjeset her skulle returnere? Sist gang, hvis dere så videoen av oss, og sist når vi reagerte til Paradise Hotel. Jeg er veldig glad i sex. Det ble fort en treffig damer i utlandet. Mitt spørsmål da, Even. Er det samtykke involvert? Det var mange folk som likte denne videoen. Så i dag tenkte vi at vi skal ikke reagere til Paradise Hotel, for vi kan ikke gi publikum det de vil ha. Guru. Det er min mest sette norske YouTube-video. 1600 visninger. Nå som interesserer Isak til nytt reality-konsept. Programmet heter Singletown. Wow, og det, hva handler dette om? Nei, hva tror du? En by. Har du mye til felles med vennebyen fra NRK Super? Jeg har ikke sitt vennebyen. Nei, ok. Det blir ikke galt. Du er single? Jeg er veldig single. Meld deg på Singletown, da vel? Du forstår ikke konseptet, ok? La oss bare dykke inn i det, sånn som Andreas gjør nå. Å, faen, jeg sitter fast. Det er ikke Oslo lenger. Det er numera Singletown. Forrige gang vi så på Paradise Hotel, samme låta. Og det første som flasher på skjermen er fantastisk stor personlighet. Personlighet. Rumpa er personlighet. Det er tegn på hard work, masse tid på etter gym, og... Hjertelig velkommen til Singletown. Disse fem parrene har gått fra hverandre og flyttet til den ultimate partybyen Oslo. Der skal de omfavne singellivet og alt de har å by på. Er det Vidar vil, da? Nei, det er bølgen. Hva? Fucking boomer. Det er bølgen. Bølgen. Nei, han sa det. Fuck, skal vi tenke? Jeg er ikke pen og populær. Har lakkerte negler, stilige klær. De skal bo hver for seg i to suiter, hvor de skal guides gjennom singellivet av to mentorer. Det er det. Vi skal ta hand om dem her. Vi skal guide dem. Vent! Guiding! Når de sier mentor, så ser jeg for meg på farmen. Som skal godkjenne ukesoppdraget. Ikke de to. Slikke folkene i dress som har logget med hele Norge og er svensk. Ses når vi ses. Vær forsiktig. Ja, kjempeglad. Love you. Love you. Skal ett par være på østkanten, og ett par være på vestkanten, eller det? Ja, sånn. Så si at det er det bygget, og så er det den bygget. Så liksom, det er bare rett på over gata, liksom. Ja. Jeg trodde det var mer sånn, noen skal være på Grønland, og noen skal være på Skøy. Nei, på Skøy, for faen. Ja, det her kan jeg bli vant til. Skål, Mathias. Takk skal du ha. Ja! Som en treåring som er alene hjemme. Jeg jobber i barnehage. Jeg vet også en treåring er. Treåring kan ikke være alene hjemme. Bare 50 meter unna er Michelle den første til å sjekke inn i suiten som går under navnet Sørenga. Shit, så fint, det er god. Jeg liker at det regner, og det er dritt vær, og så er det sånn, velkommen til Norge. Jenny er min første kjæreste, og jeg, i tillegg den siste, skal vi være. Det er faktisk ingenting jeg savner fra singellivet. Det jeg savner mest fra singellivet, det er å bare tenke på meg selv, og jeg trenger ikke ta hensyn til noen andre. Nå tar vi å sette forholdet litt på pause. Vi tar å enter Singletown, så skal vi bevise at forholdet vårt faktisk er the real deal. Jeg har litt den følelsen av, liksom, sånn, hvis du har en kjæreste, og så er hun sånn... Jeg har litt lyst til å begynne med OnlyFans. Ja, det! Hva skal jeg si til deg? Han ser ikke ut som en fyr som elsker livet akkurat nå, Emil. Inne i barcode-suiten har Mathias åpenbart behov for litt selskap. Og den første samboeren hans er Jenny. Hei! Hyggelig. Velkommen. Hei, Mathias, hyggelig. Jenny. Hyggelig, Jenny. Dette er jo folkehøyskole. Åh, dere blir puttet på rom. Hva skal vi gjøre, da? Folk var sånn her. Åh, det er så sykt teit at ikke jenter og gutter kan bo på samme rom. Hva er det de tror? Tror du at vi automatisk kommer til å ligge sammen bare fordi... Ja, det er sexual energy. Akkurat! Har dere gjort noen avtaler, da? Vi har...
Ja, på en måte. Han vil ikke at jeg skal gjøre noe med noen andre. Nei, riktig. Da blir han liksom jævlig sur. Og... Ja. Han vil ikke at jeg skal gjøre noe med noen andre, for da blir han sur. Ja, men ok, i forhold er det helt jævlig tilbakestående. Åh. Altså, er tilbakestående innenfor å si? Nei, men det går bra. Kan okay. Mungo i stedet. Kan du bare sensurere det jeg sa, og så sier du, det er sykt mungo. Nei! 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 Ikke da! Nei! Stopp da! Ikke tilbake sånn, ikke mungo, men det var lite. Det var lite. Jeg prøver å være PG, men jeg klarer ikke det. Ja, det er vanskelig. Men det er vanskelig. Mm. Det siste parret som har tatt steget inn i Singletown er Mari og Stian. Hei, mitt navn er Stian Himberg. Jeg er 34 år og kommer fra Sandefjord. Ok, jeg vil kommentere. Han ser ut som okay, det er Lego-mennene. Sånn at de er litt lengre. Som en sånn lange bein. Playmo! Det jeg savner mest fra singellivet det er å kunne gjøre hva jeg vil når jeg vil. Jeg har en tendens til å bli tiltrukken av denne typiske fuckboyen. Som kanskje ingen vil bli tiltrukken av. Når du er 34, så burde du ikke bruke uttrykket fuckboy. Og du burde ikke... Nei, hun er 27 da. Han er 34 da. Ja, men uansett, du burde ikke ha med noen å gjøre som bruker uttrykket fuckboy. Stian er komfortabel med å være eldst. Men er 27 år gamle Mari komfortabel med å være nest eldst? Hvor gammel er du? 24. Ja, jeg blir 24 i desember. Gjør du det? Kødda! Nei! For å guide deltakerne gjennom det ferske singellivet, får suitene hver sin mentor. Brødrene Pierre og Daniel Louise er eksperter på singellivet. Hva mener du med ekspert på singellivet? Har de bachelor? Har de studert singellivet? Du vet at hvis man tar sånn antall over single også. Som en grad, så har jeg så å si fire doktorgrader i... I single. Du har fire doktorgrader i single. Jeg har fire doktorgrader i single. Kan ikke du bli mentor da? Ja. Single er 22 år, jeg. Hei, shit! Vi må hilse på gjestene. Hei, shit, ja. Hei! Velkommen til oss, velkommen til oss. Jeg heter bare laid inn for å komme på fest og flørte med noen som egentlig er et forhold. Boy, for en jobb. De får ikke solt seg lenge i glansen før vi sender inn en liten overraskelse på TV-en i stua. Oi. Herre Jesus. Nå. Herregud. Oi, satan, fikk jeg suge meg. Ja, det gjorde jeg også. Nei. Det her er litt som når teletubbyene sånn der, de står på den der haugen, og så er det noen av TV-ene der som begynner å lyse. Ja. Det er nå. Er dette Tinky Winky sin TV? Kommer vi til å se trekantsdrama på Dipsy sin mage? Ja. Hva er det som skjer? Ja, har de fest? Hvorfor har ikke vi fest? Oi. Nei! Nei, shit! Nei! Gruppebilde! Gruppebilde! Skulle de ha fest? Det visste jeg ikke på dette programmet. Kom det til å bli alkohol? Kom det til å bli gruppebilde? Nei, jeg slår opp! Grr! Gjestene har forlatt festen, men en ny person har ankommet. Nemlig Mari sitt alter ego, Mary. Du, Mary kommer av og til frem hvis jeg er på fest. Har de tatt med noen med personlighetsforstyrrelse? Altså sånn de... nei! Var det noen som var utro? Nei, men det var ikke Mari, det var Mary. Det var Mary! Mary er egentlig litt sånn galen, tenker ikke så langt, og har satt Mari i noen litt sånn fyllangssituasjoner. Ikke kall det for Mary! Det er du som har drukket litt mer. Det er fortsatt Mari, du kan ikke... Nei, du kan ikke... Du kan ikke gjøre det. Du har ikke hatt noe imot om å ha sex på TV, du? Nei. Jeg forstår ikke det. Jeg hadde aldri klart å ha sex på TV. Altså, jeg hadde faen for tidenes angst, liksom. Men er det ikke først bra å starte med å ha sex? Hva venter du? Hei! Det var precis. Godt å se deg. Fin du var. Takk til hva? Har du ventet lenge? Er hun gravid? Nei, det var stygt om å si. Man skal ikke si sånn. Det var måten kjolen hennes. Det var ikke det jeg mente. Svarger! Du skal ha en skikkelig gutt, og han, vet du, sånn han er. Han er så reflektert. Det er bare sånn, fuck! Vent, har Emil skiftet legning? Det er jo spennende. Det er viktig å gi kjærlighet til gutta, fordi gutta snakker. Nå tar du André med på date i morgen.
Så tar du han med inn i den sengen der? Ja, faen, ja. Og så faen, lukker du så jævlig hardt på han til at faen, nei, jeg kommer. Jeg kan dra på date med han, men ikke begynne å jukke på han. Hvorfor? Jo, han var litt tørr. Hvorfor? Hvorfor kan du ikke gjøre det? Emil, Emil, faen, Emil! Hvor kommer det herfra? Hvor? Du, hvorfor ikke? Hallo, jeg jukker på han, du! Hvorfor kan du ikke gjøre det? Vær så snill. Festen er over for i kveld, men før de legger seg har Celine bestemt seg for å brife med turnferdighetene sine. Jeg skal vise dere sånn. Det skal ikke jeg prøve på. Men du er så høy. Du blir oppi så... Nei. Oi. Nei. Som sagt, konklusjon. Dette er definitivt en dyrere produksjon. Å ødelegge en vegg i Mexico, null stress. Bare, altså, de får ikke betalt de som fikser veggen uansett. Så vet du hva? Dyr produksjon. Like mye dritt og ræl. Noen kommer til å gråte, og noen kommer til å tisse seg inn i hverandre. Uansett. Så vet du hva? Tusen takk for at du så på. Hvis du vil at vi skal reagere på mer skit på TV, så bare kommenter under hva du vil at vi skal se. Smash liker-knappen hvis du liker det du ser. Vurder å bli medlem også hvis du vil ha kule features. Bare trykk på den knappen, så ser du. Dette har vært Andreas Nordbø. Please abonner på han. Få han til 1000. Få han til 1000, please. Ja, ja, ja. Og ikke minst, sjekk ut videoen på hans kanal, fordi der har vi gjort mer reality. Ja, det har vi gjort kanskje vårt livets største tabbe. Ja, muligens. Så sjekk ut den videoen. Tusen takk for at dere så på. Vi ses. Adieu. Bye. Takk. Ciao. For opp og nikke. Bra.